Arne Svenning kommer att tala skulle vi ha två stutta lösningar. Den förra fra Atlantic Mission som skipar för Bibelskolan Västra Repta 1-4 april. Det i påskaferierna eller påskadövnen och Rotgårdlykke skriver således när fra 16 år upp efter. Ja, vi til Vester, og ikke aldersmarsk opp etter. Skai 4 hele dager, vi begynner høstmorgen og enda sunnekveld. Og det er godt om tilmeldingene kommer på en veien, så det får kjøpt inn og få greie hvordan det kommer. Vekna korona avmarska plass. Seneste fresta melder seg 26. mars, om det ikke vil fulltekne åren. Øtlig hjertelig velkommen, og vi halda sjåvande tilmeldene og tog nøyot av vera i førjon en av vike åren vi byrja. Og man kan melda seg til via skriva til Atlantic Mission, mail.fo, vi med navn og alder. Og eist skriver hun at det mangler hjelparfolk i køts, noen medarhøtl og oppvask. Og hvis man vil videre meira kan man rinja til Rotgårdlykke og 1-3-5-5, 1-3-5-5. Og okkur som tid vilja spyrja om livet støy, så kunne de bare vende deg til møyen at han har møte, så kan jeg leiberne deg til Rot. Så det møte i kveld, klokka 6, det evangelisk møte, og Birgit kommer å lese 4 via en båtskapet, så gjerne vil høve til vittnesbord. Og vi håper at nek kommer, og vi håper at nek får ta lot, og lovleggene er stasjonen til bjøve øren vi, det godt høve å bjøve feltsen vi. Så, gjør så Svenning. Først av alt så ferdig at høyta til knøtt, morgen. Det så løsner at i Jar så var en minningar hatøy, kan man säga, om Louis Palau. Louis Palau anda i slutjadein, 46 år gammal. Han var her i Førjun i 1948, og han møter i Utandrahøtlen 15. til 16. april. Og det var mange som kom til trygg i kjøkkenen Louis Palau. Og jeg løy meg her i morgen, som tar han i stå for disse fundarøyene til Louis Palau, som et ødt fikk nævst og var glad for det, at vi nå minnes Louis Palau her i morgen. En stidler løte, i tøgn, fra nå av. Herre, vi takkar deg for Louis Palau. Takkar deg for hendan herrens tjänaren som bär evangeliet så troligt ut till så många människor. Takk for hans grødlige bådskap om krossen. Takk for at han øysene kunne komme til Førjar. Takk at han her kunne bo evangeliet for så mange. Takk for alt som var vi og hesten tiltaket. Jeg gjør dette møvlet av allan hatt, vei teknisk, og av sinja, av fyrrøyga, av bia og av allan hatt, og i samband med seg vidkjamna. Takk for det gode minne vi tar etter Louis Palau. Signa kona hansara, sinner hansara,
og verset som skal halda av fram. Takk for deg som her av landet kom til trygg og i jøgnen hans budskap om krossen. Takk at du vil varvaida og sikna og løy okkon og edge okkon i jøgnen sluga menn, Herre, jeg ber hendan budskapen vågjare til kommande atterli og i Jesu navn. Amen. Jeg får lese et år i Salme 24 i morgen. Det er vært tåsa her i samkomne om ut fra Salmonen, og jeg er ferdig at her var min med en budskap ut fra hesen åren i Salme 24. Hette er en kjente budskaper, et kjent år, med alt Guds år er kjent. Og det er ikke vi ønsker at jeg har sagt til Sandsjonen, si mer til gamle søv. Det var det som William Gibsons lån sang nere i en doktorgrund. Da han kom her, ensamhandler til dette landet, så var det hentan her, Sandsjon, som eisne William Heinesen endregjøver og i sønnen endreminning under samband med William Gibsons lån, da han skriver at om det er her gamle Sandsjoner, tell me the old story. Og til den gamla søvan og til den kjenta søvan som er framvis bæra og hon er ångat og gommel. Og hon må ikke bli gommel. Det er frels og bådskaperen, det er frelsan og Jesus Kristus, det snur seg om. Og det er grønt. Og det er ekkelig klart, den bådskaperen er så grøyer og klarer, han er til frels og for øyne hvert menneske, at tryggva Jesus. Og det var da i William Gibsons lån og øyne som en slags eldlinje og jøkken og sin bådskap, hei hettar, og som øyne William Heinesen minnes han sier at han lei håndene av høtti av dem små og sier, tro på Jesus. Læt okkur viner angantui reka, læt okkur reka bostur fra her som bådskapen. Du tar degen i doren for evangeliet. Læt okkur lesa i Salme 24. Jeg vevna i Herran. Da bagde han seg til mun, og hørte råp mot, og han drog meg opp ur undergangsgrøvene, ur hinnom bottleisa døyt. Han sette føtter munare klett, han gjør det sti munne først, og han leie og i munn nudjan sang, lovsang til god okkara. Mång suttja til og øttast, og seta alit sutt av Herran. Sælur han mevur, og setur lydsyna til Herran, og vender seg ikkje til huggmøvi til tørra, og i halda bostur av løyene til lign. Jeg husker her i morgen at tåsa om nokre neiaråp. Det er mange neiaråp i Hesnheime, og i det er det så mange neiaråp. Da jeg vil huske om søttene som er herja, om land og rujtje nå i et halvt år, og nå er i fer vi at teka seg framater, og i sinne 3 eller 4 bildtje imsastande rundt om. Og det er just så lesner som det skriver er menneskene ørmaktast. Det er en ørmaktan i samband med alt dette her. Og det er møtmæler rundt om at det ganger og sant vi at få hele veien til vi og så videre, så videre. Hette støvan og i heimen kan man se i det. Og mengur råpar neia råp undan hesar søttene som herjar okkom. Men det er en annen søttit som er negverre og hever negherrar i avløyngar enn henda søtten. Det er den søtten som kom inn i Edens ostagar og som da einast er heileva over 4. Kristi blå av Golgata krosset som rønnsar fra allare synd
Synden skilte okkom fra gode, og hon skilder okkom framvis fra en levande gode, men det en høylevaver. Og hentan høylevagen heva vit i okkar hånden a bera ut, og hentan høylevagen heva i eisne, og jeg så å si om min hånden her i morgen til a bera ut, og jeg vil bruka møvlegan her i morgen til a bera hentan bådskapen ut til tøyen, så sitter her og som lustar av netnon, at det en høylevaver og i måte syndene til hun kan bli frelstor og frøyer og rønnsaver med alla. Og i Kristi blå og god har lov for det. For nekker søgjene hei en samtale vi en mann. Når i Klaksvøk, han ferden av Folton søgjene. Og han fortalte meg hvordan det gikk til til honom. Da han og en badjansara og papiansara var ombord og en bate og skulle gjøre et arbeid. Og han skulle så færre land og færre også ørende. Og han av ansen så løsner at han korte av sjekk. Korte ut. Og så fortalte jeg meg søvende om disse løtene. Ta i han sakk her i brunna, nere av botten, hjelperleiser. Og han sier for meg at han kom så på Sjurtøy og i Øtlengå. Men han nevnte om papasøy, som jeg ser tilbord, som jeg sett her, eller Jack her, og da han kom opp etter, han fikk så en hår opp, og kom så opp, og svem så inn mot landet. Og han sier til at han ser papi hans her, av bridgekanten. Og han fikk ikke sagt. Da papen sa sonen søkka, i bilen, ta for han råpa om hjelp. Hjelpa sonen, og han røpte, og han røpte, og han røpte, og han helt å råpa om å få hjelp til sonen. Han makta ikke selv, han kom bare hit på det som får fram her. Papen kunde ikke få året for seg der nesten 14 dagar, då han hei røpt male av seg. At det neia råp om hjelp, råp om bjergjeng. Og vi alt som sitter her som frelst, vi har alt røpt om bjergjeng fra en livande gode, og han hørte råp akkurat sånn som han hørte etter råp i her, tjej som mannen her til stender, han vånade og vånade. Men så stender det at han bakt seg til munn, og han hørte råp mot. Og det var ikke noe råp, så var det usselig råp til han røpte av Herren om å bjerge hånden, og til han var og i en kiksende her av bottenen og i seg undergrenske røvene, og i som bottlesa døyke, og han hei ått å gjøre, og det var råpa, og han røpte av han som øynens kan svære, og han som øynens kan bjerga. God sjølver i himmelen. Og ta i hokse med her ransmannen av krossen, som hekka ved søgene av Jesus. Hva skulle disse mævren gjøre? Han er ankjenne gjøre utan at han kunne råpa av Jesus, som hekk ved søgene av honom. Ja, om han røpte et la teskeie, men i ødlom førene vi tog med som han øyne for hei etter, så røpte han av Herren, og røpte av rattamannen, og han ble frelstur. Og Bjørgauer og Jesus sier vi han, og i det skal du være vi mer og i rykjetøynen. Hette råpet som hese med røpte her. Og det er David som skriver av salmen. Men hette sjøvan tja sonekvon. Hette sjøvan tja okken ødlom. Jeg vet av røpte Herren tog vi så okken at være og i nei
og i dyrast og nei, og det stender at han bogde seg til mun. Han hørte råp mot. Han drog meg opp ur undergangsgrøvene. Han drog meg opp ur hinnom bottleisa tøyke. Han sette føtter munnar av klett. Han gjørte sti munne først. Han leie og i munn mun ein nudjan sang. Til han, det god sjálfur, den evig god, som gjer het her ansamadlur, hetta verkje, at han frelser og at han bjargar okkom. Jeg husker om en hending som får fram, som vi leser om i Lukas evangelium, og jeg skal se på til henne nå og lese det opp, og her stender at det stender skrivet i Guds år at her var mange spedalsk av døven Elias her profets, men til ånga var han sender utan til en anke utanfor landamark og Israels. Måtte det være til at jeg kjente ikke neiene, noen negg, fire jeg kunne råpe om bjergjeng, jeg vet ikke. Men her leser vi om tutsi spedalska menn. Det stender om der at affærene til Jerusalem la Jesus her midt i middelen Samaria og Galilea. Da han nå ført inn i en bygd, møtte hun tutsi spedalske menn, som stod lengt bort. Da røpte hast Jesus mastare miskunna okkon. Da han sa til seg, han vittar ferdig lette prestene syna tikkun, og medan denne våre av ved var til rønnseier. Og ein tarra kom atter, da han sa at han var grøtter, og prysa i gode vi herrar rødd, og han fadla andligt sutt, fyrir fauton hansara og takka i hånden, og hesen vær samverje. Ta sværa Jesus våre tøyr ikkje tutsjo, rønnseier, hver og hiner nudjo, fanst ønsken som kom atter at jeg var gode dård utan hesen fremmande, og han sier vi ham, reis det, færast det, trygg tøyn hever frelst til. Støan tja en spedalskon, jeg skal ikke færa i smalhode med tøy, men støan tja en spedalskon her sær tøyene. Hon var så døper som neka kunde være tja nøkro menneska. Da var det karter ut til at han varst. Da brukte alt sitt mal til å kunne leta neisøyna ui hendan her, disse røddene her kan man säga, at mastaren, og det er bare en, mastaren, Jesus, miskunna okkom. Ta skamma oss ikke i Europa, ta var spedalske, ta kom til skamma, men her nu kom jeg bjergjengjen. Det var anså i 74 mer av Jesus, ta sudjan lengt bortur, ta kunde ikke komme nær, ta kunde ikke komme nær, hadde ikke løyve å komme nær av Jesus, som andre hadde. Men ta etter sjå Jesus og røpte der, Jesus, råpa Jesus i det. Råpa av mastaren i det. Han er den eneste som kan bjerga det her. Mastaren, Jesus Kristus ur Nazaret. Han kan bjerga til under sal, han kan bjerga til under løyve, bjerga det fullt og helt. Og i det, om du kallar av han, kalla av han det kvart. Og i det, kalla av Jesus. Og i det, det stender at ta han sa tøyr. Ja. Jesus er det. Det er ganske mennesker som ikke legger mest til det. Men Jesus ser til nå er så løt. Og han sier dette vi han som han skulle. Jesus sier noe vi tar som han skulle si. Alt som ble grøttet for spedalske skulle fære til prestene og ta hverandre Israel. Færre lette prestene syna tikkum. Men hva skulle prestene gjøre? Hva kan jeg gjøre som en evangelister? Hva kan en annen gjøre som er lærer i Guds år?
En som granskar Guds ord, og så videre. Alt vi som bor Guds ord. Hva skulle vi kunne gjøre? Vi bare båbærere om han som kan frelse til fullnar Jesus Kristus. Og tog var det også det stender her, at, som skriver stender, at færre lærte presterne søgne til kun, og så stender at medan der var av ved, der færre til gang og til presterne, og medan der av ved, ta ble det rønnseier. Og i stedet for jeg vente atter, så får der nødjo, tar helt og løs og inn at det er presterne. Men hesen øyne, disse spedalsk, som opplevde en underfulla grøying og frels og sambarkos år, han får ikke et fet langkur, da han sa at han var rønnsauer, han vendte atter til mannen, Jesus. Det minner okkara som Guds bønn, at vi ikke glemmer tøtjene i løyvi okkara. At vi ikke glemmer lovsangene ur hjertene til Herren. Frelsere okkara, ta vi ikke med sammen. Ta i bønnerfunder ta vi ta møter. Jeg vil ikke lete rødt okkara være tiende, men jeg vet røyse okkom. Eller bedre faman og tøk til Herren. Jesus spyr, hver du hinnud? Og Jesus spyr kanskje samme spurning her i morgen. Kanskje han spyr meg, kanskje han spyr det. Hver du hinnud? Var du ikke tudjo rønnseier? Hver du hinnud? Ja, hver du vid ødel uihøsen her? Han vendte seg atter, og han ble grødder god, han lov for det. Øyn og hver som vendte seg til Jesus, og han vendte, eller tar vendte seg, og tar røpte, vi her rødt, Jesus. Og til navnet, veldig navnet Jesus. Største navn og i himmelen og i jord Jesus. Tar røpte og hardt, og Jesus sverar, og han sverar. Og i neste kapittel Lukas evangelium leser om en blinda mann som sitter ved veien til Jericho. Jesus av sin søgnast og fer. Han av ved til Jerusalem, av synda offer for te og for meg av dødja øyne krosset, å lete sitt liv for meg og for det. For øyne kvar, for atlan heim. Og Jesus kommer nå i kjøkken Jericho og sier sin blinde mævren, som har sittet her i så mange år, og rett hånden ut for å få et eller annet livet av. Men nå hører han nekana. Nå hører han nekfolk genga fra vi. Hei færa og genga at han Jesus, og det så nær Jesus. Og det ber vel til å være så nær Jesus. Det ber til å være så nær som man kan være. Ta i året om evangeliet jauar, og man høyrer Guds rødt, og man høyrer høyla hva andan tala. Man så nær, men man gjør ikke vet det. Man fylges bare vi, man kommer omgant i samband vi høyleveien. Det nytter ikke at det var høyleveien standande i øyner i hitt. Nytter han ikke hava han standande i øyne hittlig og ullate, og suttja hvordan pentas her ut, hvordan vekker det det nytter han ikke, må teka høyleveien og svølja. Hev du svølt hendan høyleveien? Hev du så sier svølt bådskapen om Jesus Kristus, som kom i heimen, vi øyneste endamalet, frelsa syndere, a frelsa til og med, frelsa øynekvann, stender om han at han satt her, og så det her som hender, han spyr, hva skjer her? Hva det som får fram? Så fikk han å vite at det at Jesus ur Nazaret kommer fram vi. Ja, han kom fram vi. Og han fram vi her. Han kommer her. Hva sier skriften? Hva sier dette året som satt?
og som vi kan prekva, som har tidsi imot i Herren i Jesus Kristus, og som alle apostlene kunne prekva, som enda lauter sitt liv, fyrir jeg bedre hendan bådskapen ut, og til hava menn gjørs til dagen i det. Jeg les nekka som Luz Palau hei skriva. Og det er så gripande. Han skriva i hettar at jeg fikk høve at liva ommatter mot liv øyna for en. Hei gjørst det samme. Jeg halka mot liv til å bæra evangeliet om Jesus. Det er underfullt, og det er dyrabart. Det hever avvirkan, og det hever kraft. Hesen her, blinde mævren, han fikk ha vite at Jesus soner Davids, når jeg sier Jesus og Nazaret kommer fra vi, og ut i sema, har ikke etter navnet, var det som om eldur kom i etter mannen. Jeg måtte slite det her, men at eldur kom i mannen, at han røpte omgengande, han røpte på en av Jesus. Jesus, soner Davids, miskunna mer, en ensamadle mever og i allare rikvinne råpar, og et neia råp. Miskunna mer. Og så er det som hendte, og som kan hente for det som lustar. Han henter for det, at folk be det hadde pæt i sånn her. Ikke råpa her, ikke forståra, det som ganger fyrir her. Og hvert virka en av mannen, han røpte nekve herrer, tog til å være nei, han var blindur, og han ville suttja. Han røpte nekve herrer, til Davids soner miskunna mer. Og så stender det her. Stender det underfotla. Ta steggeie Jesus. Jesus er her. Jesus er her. Han er ikke bare vær her øynafyrin her. Han er her. Han er tjåken. Han sier sjálfur, her som 2 eller 3 er sauna i mun navne, her er jeg mitt og i middelen. Så han er her. Og han er ikke her som lustar og som hyggur. Han er ikke lengt fra det her. Han er ikke lengt fra nøkron evakon, stendt skriva i Apostlasøven. Han er så nær tjakkvar ønstøkken. Du kan kalla av han, og du kan bli frester. Og vi kunne bli endur nutjai som tryggvande kærtid. Vi som tryggvande kunne være endur nutjai, da kan komme og nutjer eldre ui okkon. Trøntja vi til det, er så sannelig. Og er så sannelig. Og nutjan andans eld ui okkara brøste. Ikke kanskje neie for seg selv, men neien for øren mennesken. Elden er bæra ut evangeliet om Jesus Kristus ut til andre mennesker. Til tann elden som er nødt hos jo. Da stekka Jesus, og han bei at han skulle være løyter til hans rett. Det var ingen annar. Det var bare en mever så er byen om at være løyter til Jesus. Det var en blinde. Det var han som er røpt. Det var han som er sæs under nei. Og Jesus sier vi han, hva vil du at jeg skal gjøre for det? Ja? Hva har du sagt? Og da fikk han til spurningen her da. Hva er mot fremste innsk? Og nå er bil, ja. Det er øyelig godt. Min er nok så gammel, så jeg kunne tog sammen med noen bil, det kunne gått. Ja,
men ta var sånn ikke biler. Men han kunne huske seg nekker eika skillingar i lomman. Nei. Det var 8 mal. Det var 8 råp som kom ur hans hjärta. Herren, at jeg kan få sjøvn mine. At jeg kan få sjøvn mine, Herre. Og det stender at Jesus sier, hev sjøvn tøyna. Etla, hev frelse tøyna. Kan være frelster her i det, og løster, og så stender det her som så tøyrabart, og som satt. Det stender det her at vi tar sammen fikk han sjøvnene, atter, og han fyllde Jesus, og han prøysa i gode. Halleluja. Prøys og hva skal Anna være? Hva skal Anna være og gjøre den okkara? Ta vi oppleva dette her av få sjånene, andal i sjånene. Bliva frelst, bliva født av nødgjøn. Prøys av et gode, jeg minnes det så vel sjølvor. Hvordan det vet jeg her? Jeg kunne ikke lete være. Vi synge så sangen, en sang som sang ofte han var. Jesus som te vil synge, tu som ur lunchen vil løste, tu som av deia med røste, lær meg at synge om te. Hatt det her? I løste salen, løst i Kristi, du er bare blå. Ja, Herren var sikkert ikke nødt, tog inn og kommet, jeg skal lenda. Og jeg skal si at sanger og synker nå at det liver at tale. Men la meg si av det som vil lusta. Kalla av navnet Herrens her som du vet. Som vi som er med gjør. Årene så å si lykka mykje gods og kvæt til her inne i utersnus. Til her inne i råpi ur hjertan. Kanskje vi ikke det gav til ikke vittnesborden kjærnadsmannen av krossen. Et la råpi, jeg ser bare minst til moen. Men Herren har det, Herren sværa jeg, og i det, kjær så vel, og i det, kalla av navn Herrens, og til skalt være frelster. Ja, så er det større nei. Herren signe til kom, Herren signe til som må lusta, som må se, jeg kalla av ham nå. Kåre synger at enda sannsyn hatt mot fjødlån mot Eiamanskoa til et tema ur som 21, til Svimne Absalonsen som gjørst årene og Bante Haberg Jakobsen gjørst lei.